Vi har et tidlig bilde av Isedal, kalt nordisk landskap med drøtt bjerketre fra 1815. Da var han enda student på akademiet i København, og var langt fra å ha vært og sett Norge med kunstnerøyene selv. Hans første Norgetur var jo først i 1826. Så han måtte nøye seg med stort sett eldre kunst fra Holland, særlig Everdingen Røysdal, og fra danske kunstnere som hadde vært i Norge tidligere. Så han lengtet jo egentlig bare til å komme til Norge og sette i gang og vår egen romantiske landskapstradisjon. Og akkurat her så er det en fase hvor han arbeider med landskaper i nordisk karakter, for vi vil nesten si om at ikke han har sett det med kunstnerøyene selv. Så tar han det som er karakteristisk da i de kunsttradisjonene han kjente, både fra Holland og Danmark og andre steder. Og han gjør det troverdig ved at han studerer godt hva de har gjort, og så legger han til enkelte ting som han har studert veldig nøye, sånn som det eiketreet og dette døde stammen av et bjerketre. Så da er han liksom på rett vei. Og vi ser her allerede kloen til Isedal, som er grunnleggeren av vår egen tradisjon. Året etter ble et større versjon av dette bildet innkjøpt til Statens museum for kunst i København. Så det var litt av en ære for en ung kunststudent som Isedal.